der vi en gang gikk. Av Kjell Westö. Oversatt fra finlandssvensk av Erik Krogstad. Lest av Jan-Erik Madsen for Aller Forlag. CD 1. Første bok. Den første krigsvinteren kunne Jarli Widing ennå høre snøen falle. 1905–1917. Kapittel 1. Tause Alu. Vivan Fallenius' første dag som stuepike hos familien Gylfe i deres åtteroms praktleilighet på Boulevardsgatan sammenfalt tilfeldigvis med ettårsminnet for den ensomme og halvdøve kontoristen Eugene Schaumanns mord på den russiske generalguvernøren Bobrikov. Viseherredshøvding Gylfe med frue, som hadde kjent Schaumann flyktig, feiret med en taus champagneskål til suppen. Vivan sto borte ved døren til hallen. Hun var iført svart skjørt og svart bluse med hvit kniplingskrage, foruten hvitt forkle og rysj i håret. Hun ventet på neste ordre og forsøkte å gjøre seg så usynlig som mulig. Dette med Schaumann og Bobrikov brydde hun seg ikke om. Tankene hennes vandret i stedet til tuntreet hjemme i Degerby, gårdsbjørka som hadde knekket tvers av på midten under en overraskende maistorm en drøy måned tidligere. Og til det merkelige i at hun allerede i januar hadde drømt at dette treet skulle komme til å dø. Den slags drømmer kom i jevne mellomrom, og det skremte henne, men nå var det allerede full sommer, og hun undret seg over at ikke fru Beata Gylfe ville ha de tunge fløyelsgardinene dratt til side. Vivan hadde gjort det på eget initiativ om formiddagen. Når gardinene var trukket fra, kunne man se hvor vakkert lyset falt i Boulevardsgatan. Og man kunne bøye seg frem og se på de spinkle linnene og lytte til klapringen av hestehover og skramlingen av vogner og kjerrer der nede på brosteinene. Vivan syntes at gylfenes praktstuer ble dystre og tunge når gardinene var trukket for. Hun visste ikke at det var slik de rike hovedstadsborgerne ville at leiligheten deres skulle se ut. Mørke bremblemanger i ibenholt og mahogni, svarte, dekorerte urner og gipshvite statuetter oppstilt på taburetter, struttende pottepalmer i hjørnene. Ferniserte havmotiver og stirrende slektninger på veggene, og så stolene. Den fortvilende mengden av store og små prydstoler som man slo bena gule og blå mot når man måtte krysse gulvene for å servere eller dekke av eller overrekke et visittkort som nettopp var blitt avlevert på døren, eller hva man nå for øyeblikket var satt til å gjøre. Det var alt, sa viseherredshøvding Gylfe myndig og vekket henne opp av tankene. Fruen kaller på frøken Vivan senere når det er klart for steken. Vi har jo ringeklokke, så Vivan kan vente i kjøkkenet sammen med fru Holmström så lenge. Vivan neide og åpnet døren til hallen. Da hun gikk mot kjøkkenet, så hun at den eldste av sønnene Gylfe forsøkte å fange blikket hennes, men hun lot som ingenting. Det varte ikke lenge før familiens to halvvoksne sønner begynte å kalle henne for Gull-Vivan. Til å begynne med så hun ikke noe galt i det. Hjemme i bygda hadde også de unge guttene gitt henne forskjellige kjælenavn og brukt dem på en vennskapelig måte. Men når Magnus og Carl Gustav Gylfe kalte henne med det nye navnet, fikk de glatte ansiktene deres et drag av noe som Vivan tolket som ringeakt og hån, og av og til spratt Magnus, den eldste, ut av herskapets påkostede baderom med luftklosett og et badekar som sto på løveføtter i bronse, og da gnålte han med lav stemme. «Vivan, Vivan, hjerte av gull!» Vivan, Vivan, når faller du om kull? Og det bulet i buksene på ham når hun skyndte seg forbi den halvmørke hallen med hamrende hjerte og et breddfullt serveringsbrett i hendene. Hun syntes at brødrene Gylfe lignet på to bortskjemte huskatter, og hun kjente blikkene deres på kroppen sin. Hun kjente disse blikkene når hun serverte, når hun vannet palmene, når hun samlet sammen skittentøy og sengeklær for å ta det med seg ned til vaskemadammen, når hun suste ned trappene på klaprende hæler for å gå til Salutorget og handle, når hun kom fra Valmann eller Silferberg og Veksel med hendene fulle av enda et dyrt og omfangsrikt tilskudd fra fru Gylfes hattesamling, til og med når hun smøg seg over gårdsplassen til tjenestefolkenes avtrede, kjente Vivan Gylfesønnes blikk på seg, og hun ville helst ikke tenke på hva de sa om henne når hun var utenfor hørevidde.